Nei, men hei sånn du, og velkommen tilbake til Mathias spiller Hulk spiller, eller Lego Marvel Super Heroes. Ok. Vi kommer oss ikke inn der. Oi, det var ikke meningen da. Veldig bra start på episoden. Sånn. Nei, nei, nei. Vi har den, vi har den. Sånn. Du er for svær, du. Men du er ikke det, Hulken. Du er for svær. Du har blitt for feit, rett og slett. Boom. Du har blitt så feit, vet du. Du har blitt så feit. Feit! Feit! Jeg skal gi deg feit, da. Nei, du kan ikke gi meg feit. Du. Boom. Jeg vet at Stan Lee er med i dette spillet her. Sånn karakter, mener jeg. Ikke sånn at han bare er mulig å få tak i sånn og se sånn cameo. Liksom, men at han faktisk er mulig å få til ikke sånn karakter her. Så det blir så jeg glemmer til å spille som han. Det blir gøy. Ok. Nå går vi sånn, ja. Kult. Ok. Kan jeg hoppe av? Vær så snill. Der, ja. Og så får jeg en lynslag i ryggen. Ja, det er kjempebra. Kjempemoro. Takk for den, du. Dame. Eller kvinne. Ja, det var en kvinne, jeg var på. Men det var i hvert fall ikke kvinnen i mitt liv. Jeg har ikke møtt på en nå. Jeg tror jeg. Hva var det han sa? Jeg fikk ikke med meg. Jeg var så opphengt i det jeg selv sa at jeg fikk ikke med meg det han sa. Excelsior to you too! My friend Stan Lee. Eller ikke akkurat venn da, men dere skjønner hva jeg mener. Klarer du ikke å ta disse her alene, Hulken? Det er uimponerende. Men altså, det er skikkelig uimponerende. Jeg trenger ikke penger noe mer nå. Jeg glemte helt bort det. Ok, da må vi finne i hvert fall han der Reed Richards. Unnskyld, Mr. Fantastic, fordi at vi trenger han til å komme oss videre her. Au! Han er her, han. Hvorfor har han ikke... Ok. Det der er ikke noe særlig gøy, ass. Sånn, vet du. Boom. Der, ja. Ok. Skal vi ut her. This copper-clad
footwear. Oi. Uh-oh. Hey, yes. We're inside the statue. You know, I've lived in New York all this time and I've never been inside this thing. Allow me to give you the tour. Men hvordan kunne de komme seg inn i statuen sånn som det der, liksom? Altså, det burde da ikke være høl inni det, men sånn at de kan komme seg inn med det. Hei, du! Hold deg vekke! Hold deg vekke! Dette er ikke noe sted for deg. Save. Save. Oi, jeg glemte å sette på klokka. Da har jeg den satt på klokka nå, i hvert fall. Dere vet ikke hva som skjer når jeg har glemt å sette på klokka. Da blir episoden tydeligvis lenger. Ok. Boom. Da er det wall climbing time. Ok. Stod på feil sted. Older than me. And? Yes. Det hadde jeg ikke tenkt på. Og jeg skal ikke bry meg om å hoppe over det, så jeg vil heller være litt lat og rett og slett bare gjøre sånn. Sånn det. Og... Kom igjen! Sånn. Og så der. Og... Så kaster vi den. Sånn. Vi ødelegger den i hvert fall. Og så skal jeg være noe som jeg synes er enkelt å kontrollere. Opp til trappen her. Bare sånn at det ikke faller det. Fordi at jeg ser på Caving spillet, og han falt ned litt grann mens han spilte. Vi må bli Plastikmannen fra dette universet her. Eller Mr. Fantastic, som han også heter. Oi, her var det mutanter her, vet du. Her var det mutanter. Mutantene fra The Brotherhood. The Brotherhood of Mutants. Som de egentlig heter. Åh, skal du også smake? Og der var din YouTube-karriere over, vet du. Åh, oi! Ja. Vet du hva? Da jukser vi helt. Vi jukser litt. Så venter vi bare til han kommer opp. Kommer du, eller? Han er der! Kunne ikke vært litt raskere da, mann! Ok, nå må jeg være flinkere. Følg med på hvor du går. Mathias, følg med på hvor du går. Ja, det skal jeg gjøre. Det skal jeg gjøre. Ok. Hvordan skal vi få de andre over? Kanskje vi må ødelegge noe av det her? Det må jeg helt sikkert gjøre. Anything breakable shall be destroyed. Anything breakable shall be broken. Sånn. Ah, ok. Enda sånn da. Hva er det han blir til nå da? En kran? Ja vel. En kran, altså. Nei! Idiot. Alt for penger, vet du, dette spillet her. Sånn.
Heldigvis tenkte ikke akkurat nå. Ok. Jeg trodde det var støkket litt øyeblikk der, jeg. Sånn, og sånn. Og kom igjen. Der, ja. Nei. Ja, men herregud da. Sånn. Ok. Hulken? Nei, jeg sa hulken. Må du høre etter da, mann. Ok. Sånn. Vi skal ikke falle ned der. Vi skal ikke falle ned der. Ok, så klatrer vi opp. Og der var vi oppe. Oi! Little too close. Vi var mye lenger unna enn det da. Herregud da. Sånn. Der, vet du. Sånn. Ok. Da gjør vi dette. Nei. The last one standing. You know what that means. Full destruction. Ok. Sånn. Kul. Ja. Ok. Full konsentrasjon. Og der er Volvi. Kom igjen, fort deg litt av Wolverine. Jeg gidder ikke å vente på Wolverine. Jeg bare tar det selv. Hulk can't build. Ok, hva er det han blir til nå? Hva er det han skal bli til nå? Et eller annet med vann? En brannbil! En fantastisk brannbil, det er det han har blitt til. Skjønte du? Fantastisk brannbil. Han er jo en del av Fantastiske Fire. Dårlig spøk. Skikkelig dårlig spøk. Ok, klarer jeg denne her igjen da? Er jeg støkk? Ikke nå. Jeg satt vist fast, jeg. Sorry, big guy. Fuck. Hva da? Kom igjen. Sånn. Hvorfor gjør jeg ikke det der fra starten da? Jeg kunne ha saved meg selv for very much time, liksom. Ok. Vash! Du får ikke lov til å gjøre det på meg! Det der er vondt! Det er vondt! Å få støpet seg sånn som det der.
Ok. Kan jeg få lov til å skifte til Wolverine, please? Ok. En trapp. En trapp. Ok. Nå bor dere den lederen. Ja. Jeg skulle til å spørre, kan jeg få den? Og det gjorde jeg jo. Det der er vel is, tenker jeg. Det skal vi vel sikkert ha Iceman til. Og dere som lurer, nei, jeg tror jeg ikke jeg kommer til å gjøre noe særlig freeplay i dette spillet. I am the mind's master. You can call me Mastermind. I have the only truly unbeatable mutant power to control your mind. Unbeatable, du liksom. A primitive mind. So easy to control. det var virkelig en fyr. You can't turn me into a monster. I won't let you. Det var da en fin måte. Oi, der fikk moren min en... Nei, moren min sier jeg bro min en cameo. Det er stas. Nå ser jeg. Det er vel å få litt grann stas også. Jeg skal... Sånn. Jeg trykker på K. What happened to me? Are you okay? Tok deg, din tullebok. Og nå skal den ta... Mr. Fantastic nå. Perhaps a more scientific mind will prove more controllable. Okay. Again. Gotta fight it, Richards. Snap out of it, Stretch. Get back. Oh. Get away from me. Nei. Okay. Hold dere unna, er du snill. Hvordan skal jeg liksom klare det der, da? Kom igjen, da. Jeg trykker på K så mye. Yes, he did. Da er det Hulken. Wait. Hulk's a man of two minds. They will both now belong to me. Så det er Hulk. Enten så i denne verden så er det han selv som er cause of the whole thing. Ja, vel. Veldig dumt. La meg stå her. La oss være Sailor Man, en politidust. Boom. Hold deg unna. Kom igjen. Kom igjen da. Seriøst. Seriøst. Hvorfor tar du ikke noe skade? Du er ikke Adamantium Hulk. Master you all!
Kom tilbake, din feiging! Ok, hvem av dem er den virkelige? Ah, der ja. Ha! Slo deg! Du kan ikke bruke det Loki-trikset på meg. Nei, ikke av med hodet. Ikke av med hodet. Det var ikke akkurat særlig mye fint å se. Liberty! Det var veldig bra timing for mobilen min å si at vi var ferdig for i dag, faktisk. Veldig bra timing. Vi har ikke hatt så bra timing på en god stund, altså den sier det på slutten av episoden, men altså, nå ser jeg ferdig det her først. Resultatet der, 100%. True believer. Der ja. Vi kan vel se de som sånne der de cutscene nå, tenker jeg. Magneto desecrated the Statue of Liberty. What is this country coming to? Captain Rogers, I will personally oversee retrieving Lady Liberty and put her back together. You have my word. If Magneto is involved in this thing, put her back together. Spørs hvordan de kaller det. Some space-based weapon and he needs the transport. You ready, Captain? Good to go, sir. So long as the ever-loving blue-eyed thing here will lend a hand. Sweet Aunt Petunia, I'll lend you both hands, Cap. It's clobbering. Not quite yet. Wait until you get there. Now get to the flight line. Black Widow has arranged transport. Get to that plane as soon as you can. We need you to reach Asteroid M before Magneto does. Det ser ut som at neste episode blir en Captain America og han her The Thing innfylt episode, så da sier jeg takk for nå, ha det bra, takk for at du ser på, og følg med på neste Captain America and The Thing in team-up fylte episode av Lego Marvel Superheroes. Ha det bra!